kunne dessverre ikke komme i kveld på grunn av, konkurranser i Nederland allerede til helgen. Jeg skal sykle tre konkurranser som går under fellesbetennelse av denne klassikeren. Derfor så hadde jeg dessverre ikke mulighet til å komme i kveld. Men jeg vil gjerne takke Askøy kommune og mine støttespillere og mine foreldre for at jeg ble tildelt denne prisen Askøybragden 2015.